Sånn kan elevene skrive en fortelling. Vi bruker samme opplegget, enten elevene går i andre klasse eller i syvende. Alt lov, bortsett fra én ting. Du har ikke lov å skrive langt. Maks 12 setninger. Dette må du ha med til timen. Elever med skrivesaker, enten papir eller digitalt. Skriv som du vil filmen. Den PDF-en som viser hvordan du lager en fortelling. En skjerm hvor du kan vise film og PDF i klassen. Begynn timen med å vise filmen om fuglen, katten og reinsdyret. Etter filmen går dere gjennom PDF-en med «Skriv som du vil» opplegget. Bruk god tid på oppslaget som viser oppgaven. 12 setninger. Ord nummer 2 i første setning skal være «liker». Det skal være en hovedperson. Det må skje noe i fortellingen. Lag gjerne en forandring og en slutt. Kanskje elevene trenger litt hjelp for å komme i gang? Da kan dere lage noen hjelpesetninger sammen. Jeg liker å bade. Pappa liker ikke å hoppe. Boffe liker fugler. Du kan også legge inn et «men». Boffe liker fugler, men... Det andre viktige oppslaget i heftet ser du her. Ser du? Ord nummer 2 er «liker». Første ordet er en hovedperson. Det skjer noe i fortellingen. Det er også en forandring og en slutt. Trenger du hjelp underveis? Bruk dette kortet.